Det veldig fine farger da. Tenk på at det her fra tidlig 1900-tall, så jo fargene helt fantastisk. Det har ikke vært farger på film helt fra starten, altså fra midten av 1890-tallet. Dette også Three American Beauties. Dette en av de tidligste kolorerte filmene vi har. Dette en håndkolorert film, som egentlig en teknikk som opprinnelig stammer fra tiden før filmen, som ble brukt for eksempel for å kolorere glassplater og stillfotografier, og som nå da også blitt gjenbrukt i filmen. Da satt man rett og slett og førte farge på hver enkelt bilderute, en og en bilderute. Sånn at i og med at det da kanskje var 18 bilderuter i sekundet, eller 20 bilderuter i sekundet, så var jo dette et enormt møysommelig arbeid, og ikke minst fordi hver bilderute jo da rundt 3 cm bred, så det jo også et enormt presisjonsarbeid. Dette en stensilkolorert film som ligner på den prosessen som man brukte til håndkolorering, hvor man snarere risset med en sånn pekepenn på en stor glassplate, og så var det koblet til en såkalt pantograf, som da var en sånn bitteliten kniv, som da skar ut stensiler etter bevegelsene på hånden. Og så ble den stensilen lagt opp på filmremsen. Og så påførte man på en måte farge etter de stensilene. En fordel med dette sammenlignet med håndkolorering var jo da at man først hadde laget disse stensilene, så kunne man gjenbruke fargeleggingen. Man kunne fremstille flere kopier med samme fargelegging. Og fordi man også da arbeidet på en glassplate hvor man da kunne gjøre disse rissene i litt større størrelse, så var det også enklere å få til mer presise resultater. Altså man ser jo ofte at det stensil eller håndkolorering fordi fargene påført med, ofte med en utrolig imponerende presisjon, men det jo aldri helt nøyaktig. Ofte så ser man jo, nettopp fordi man har lagt på fargen på samme objekt i bevegelse, liksom bilderute etter bilderute, at det varierer litt det her relasjonen mellom fargelementet og det objektet som det lagt opp på. Det ser man her for eksempel den luen til Lilly her. Man ser at fargen både et selvstendig element, et eksternt element, men at det også hele tiden prøver å relatere til det opprinnelige objektet som i bildet, og hvordan det beveger seg. Og i denne filmen så det jo en sånn veldig fascinerende scene med syltetøyflekken, for eksempel, i ansiktet til Teddy, som jo da refererer til den syltetøyflekken som jo sikkert var i Teddys ansikt da det ble filmet, men som jo nettopp fordi den påført mye senere, også liksom hopper og beveger seg litt sånn helt på egen hånd. Denne strandlinjen og denne grenseoppgangen mellom strand og sjø, her ser man også hvordan fargen lever litt eget liv, mens Teddy danser foran. Så i tillegg til disse to teknikkene, håndkolorering og stensilkolorering, så fantes jo også de to andre teknikker som på mange måter ble mer vanlige også utover på 20-tallet. Og det var tinting og toning, som da rett og slett var teknikker hvor man benyttet seg av én farge. Tinting gikk ut på at man dyppet filmremsen i ulike fargestoffer, og på en måte erstattet det hvite elementet i bildet.
mens tonen gikk ut på at man erstattet selve sølvet I emulsjonen, altså det man kan si det svarte eller grå elementet I bildet, med en farge. Og tinting og toning kunne også kombineres, så man kunne lage liksom tofargede bilder. Det som var fordelen med tinting og toning var jo at det var mye mindre tidkrevende. Da kunne man på en måte, man kunne påføre det på store mengder med filmruter uten at det var et stort arbeid på den måten.